tre, tre. Bli kjent, bli kjent. Hei, hei. God dag, god dag. Hvordan går det? Hvordan går det? Kommer du fra Europa? Kommer du fra Europa? Kommer du fra Amerika? Kommer du fra Amerika? Kommer du fra Asia? Kommer du fra Asia? Hvilket hotell bor du på? Hvilket hotell bor du på? Hvor lenge har du vært her? Hvor lenge har du vært her? Hvor lenge skal du være her? Hvor lenge skal du være her? Liker du deg her? Liker du deg her? Er du på ferie her? Er du på ferie her? Du må besøke meg en gang. Du må besøke meg en gang. Her er adressen min. Her er adressen min. Ses vi i morgen? Ses vi i morgen? Beklager, jeg har allerede planer. Ha det bra. Ha det bra. På gjensyn. På gjensyn. Ha det så lenge. Ha det så lenge.